Hei! Hei, hei dere, og velkommen til en helt ny video her på Warner Music Norge sin kanal. Dette fjeset her er det kanskje ikke så mange av dere som har sett. Kanskje dere har sett meg før, kanskje dere ikke har sett meg før. Hvis dere ikke har det, så slapp nå av, sett dere godt ned, godt til rette, hent litt popcorn, for nå skal jeg introdusere meg selv. Mitt navn er Sandra, aka Sandra Theo Beauty, aka Sandra The Beauty. For dere nye så kan dere egentlig bare fra og med nå kalle meg Sandra The Beauty. Men Sandra, eller Sandra The Beauty, eller hva det er du kaller deg, hva er det du gjør her? Jo, det skal jeg fortelle deg. I dag så skal vi gjøre noe av det morsomste og beste jeg vet, og det er å høre på musikk. Og ikke bare høre på musikk, vi skal reagere på ny musikk. Jeg har en liste her med 5 låter, og jeg skal ærlig innrømme at jeg har faktisk ikke hørt noen av dem. Så dette her blir en skikkelig sånn first impression. Altså, hater jeg sangen? Elsker jeg sangen? Er det noe den minner meg om? Fylle angst? Det som skjer i dag er at det har blitt lagd en liste på Spotify som heter Sandra React. Der ligger altså alle sangene jeg kommer til å reagere til i denne videoen og fremover. Så da tenker jeg egentlig bare kan kjøre i gang denne her. Første reagerer med Sandra The Beauty. Let go. Ok, så første låta her er Staying Up av Matoma og The Vamps. Og jeg tenker, wow, Matoma, The Vamps. La oss bare kombinere de to tingene vi faktisk liker her i verden, og bare gjøre det til ett. Collab mellom Matoma og The Vamps. Dette her kan jo bare bli bra. You keep me up till 4 in the morning. I'm staying up for love. Dette var gøy. Jeg kan si det etter å ha hørt et vers og et halvt refreng. Dette her er sånn meg-låt. Dette her er den låten jeg kommer til å stå og hoppe til i dusjen, og ikke hoppe i dusjen, for da sklir man og brekker et eller annet. Snakker av erfaring, men... Ok, så Staying Up av Matoma og The Vamps får... Kjør trommevirvel. Terningkast nummer 6 av Sandra Theo The Beauty. Ok, neste låt jeg ser vi har her er Girls on Boys. If you know what I mean. Låten er Girls on Boys av Gilantis og Roses. Ja, igjen da, som forrige sang. La oss bare kombinere to ting vi liker, og bare... Jeg gir opp. Dette her blir bra. There were girls on boys. There were girls on girls. Red hands on the table. In a champagne blur. It only turned into the longest night of our whole. It all started with a broken heart. Skikkelig dårlig, for jeg hadde jo planlagt å i hvert fall ikke like en av disse sangene. Nå har vi jo bare hørt to, men altså de to jeg har hørt er liksom, de går rett inn i hovedlista mi da, for å si det sant. Så låt nummer to, altså Girls on Boys av Gilantis og The Roses får terningkast. Brrrr, trommevirvel. Åh, jeg tror jeg må gi denne her en 6-er også, faktisk. Den her får også en terningkast 6 av Sandra The Beauty. La oss gå videre til låt nummer 3 som jeg skal reagere til, og her ser jeg at artisten er jo en av mine største crushes når det kommer til min ungdomstid. Så han her bare minner meg om ungdomstiden min og 7. klasse, hvor jeg først oppdaget eyeliner. Å Gud, hjelpes, den eyelineren skulle jeg ikke fått i hånda før noen år senere da, for å si det sånn. Men Jason Derulo er det vi snakker om. Men her har vi da også en ny låt av han, den heter If I'm Lucky, A.O. Lego. Jason. Jeg føler at dette her er den låten jeg må høre kanskje 2-3 ganger før jeg liksom bare, ja, this is my song, this is my jam. Så jeg vil si at If I'm Lucky av Jason Derulo får terningkast, trommevirvel, terningkast 5 av Sandra The Beauty. Ok, så da er vi videre til låt nummer 4, og det her er, hva er dette for noe? Feel It Still av Portugal. And The Man, eller Portugal The Man. Ooh, I'm a rebel just for kicks. I've been feeling it since 1966.
som kommer i hodet mitt når jeg hører den her, er sånn, ok, dette her er en sang veldig mange kommer til å like. Sånn glad låt som alle kan danse og sange til, faktisk. Bra, Norge. Synge til! Så vet du hva? Denne sangen for meg får et terningkast. Fem! Og sist, men ikke minst, så skal vi reagere til dagens siste sang, og dette her er da altså I Get The Bag, feat. Migos. Av Gucci Mane og Migos. Gucci Mane er et navn jeg har hørt veldig mye av i det siste. Jeg har ikke hørt så mye på han som artist. Jeg vet ikke helt om det er bare fordi at jeg ligger litt bak alle andre, sånn som jeg pleier å gjøre med trender og ting. La oss kjøre I Get The Bag av Gucci Mane og Migos. Scooch. You get the bag and fumble it, I get the bag and flip it and tumble it. Straight out the lot, 300 cash, and the car came with a blood in it. La mama a thot, and she got ass, and she gonna fuck up a bag. Okay, so mama got ass, and she gonna fuck up a bag. Yeah, det er hovedfokuset og moralen av denne sangen. Ja. Men vet du hva, jeg likte den, det var catchy. Så I Get The Bag av Gucci Mane og Migos for terningkast 4 av Sandra Theo Beauty. Og egentlig ikke fordi det er en dårlig låt, men det er ikke helt min sjanger. Det er noe jeg kan liksom høre på litt innimellom og bare, jeg kan føle den. Kanskje ikke sånn jeg kan sitte og høre på om og om igjen. Skjønner jeg mener? Da var jeg tilbake igjen, vet du. Ja. Mange av dere kjenner meg kanskje ikke så veldig godt, men nå skal dere bli veldig fort veldig kjent med meg, fordi en av mine topp egenskaper og kvaliteter er at jeg er veldig glemsk. Jeg har da glemt å reagere på den siste sangen her, og kanskje den viktigste. Og det er faktisk en nyen fra Donkey Boy, og Donkey Boy er jo norsk, så da kjenner jeg at jeg dessverre litt ekstra kjela når jeg glemte å reagere til dems nyeste sang. Ja. Bra jobba, Sandra. Siste Sandra The Beauty reagerer for denne videoen blir da altså Donkey Boy sin nye sang Kaleidoscope. Det var ikke riktig. Kaleidoscope. You get the drill. Vi skal reagere. Kom igjen, bli med ut i stua. My vision says it. Wake me up. Gotta miss the best part. Take me back to the start. Oh yeah, I see what you did there. Jeg fikk akkurat et veldig intens blikk av naboen. Hva søren er det du står der og danser for, si? Ja, nei, det skal jeg si deg. Donkey Boy har en ny låt, check it out. Litt sånn som jeg snakket om med den der ene der, som er sånn at det kommer den på radioen, så synger jeg og danser til den, eller sanger til den, som nå har blitt et nytt ord. Så jeg tenker at, vet du hva, den her, Kaleidoscope av Donkey Boys, får trommevirvel, terningkast. Fire av Sandra The Beauty. La oss hoppe tilbake inn i videoen. Ja. Så det dere, det var rett og slett de 5 sangene jeg hadde å reagere til i dag. Det var det for denne videoen. Hvis du trodde du hadde sett det siste av meg, så skal jeg enten skuffe deg eller gjøre deg veldig glad. Jeg kommer til å dukke opp oftere her på kanalen og reagere til flere sanger. Dette her var rett og slett veldig gøy. Jeg synes i hvert fall det. Hvis du også synes det, så må du huske å trykke på subscribe, enten der eller der. Så utenom det, så håper jeg dere likte denne videoen og likte å se et nytt fjes her på kanalen. Hvis du gjør det, husk å trykke tommel opp før du går, og så håper jeg at du har en fin dag videre, og så ses vi forhåpentligvis i den neste videoen. Ha det!